Quiz. Det var en gang en gammel mann som gikk tur med hunden sin gjennom skogen en vinterdag. Så mistet han den ene votten. Ut på ettermiddagen kom en mus pilende, den smatt inn i votten og pep. Dette skal være huset mitt i natt. Etter en stund sto det en liten frosk utenfor og spurte. Hvem er det som bor i denne votten? Pilende mus silkehår. Og hvem er du? Fiskefrosk Langedal, kan jeg få godta meg med deg? Ja da, bare kom inn. Da sola holdt på å gå ned, kom det en liten hare hoppende. Den stanset foran votten og spurte. Hvem er det som bor i denne votten? Pilende mus silkehår. Fiskefrosk Langedal, og hvem er du? Jeg er Haremann Hoppsabats. Får jeg råd på sammen med dere? Ja da, bare kom inn. Nå var det tre stykker som bodde i votten, og ble temmelig varmt. Ut på kvelden kom en rev. Den stanset ved døra og spurte. Ja, hvem er det som bor i denne votten? Pilende mus silkehår. Fiskefrosk Langedal. Jeg er Haremann Hoppsabats. Hvem er du? Jeg er revemor Silkesvans. Kan jeg få bo sammen med dere? Ja da, bare kom inn. Nå satte det fire i votten og tittet ut i skogen og snøværet. Plutselig kom en ulv settende og stanset ved votten. Hvem er det som bor her? Pilende mus silkehår. Fiskefrosk Langedal. Jeg er Haremann Hoppsabats. Jeg er revemor Silkesvans. Hvem er du? Jeg er ulven aldri mett. La meg få bo hos dere. Ja da, kom inn. Ulven smøk seg inn i votten, og nå var det fem stykker der. Etter en stund kom det et villsvin forbi. Det stanset og spurte. Hvem bor i denne votten? Pilende mus silkehår. Fiskefrosk Langedal. Jeg er Haremann Hoppsabats. Jeg er revemor Silkesvans. Jeg er ulven aldri mett. Men hvem er du? Jeg er villsvinet Trynebrett. Kan ikke jeg også få bo i votten? Hvis du ikke er for tykk, så. Å nei da, jeg skal gjøre meg så liten jeg kan. Ja, kom bare inn. Gode venner i lek og glede. Nå satt det seks i votten, og nå var det veldig trangt. De kunne nesten ikke røre seg. Da knakk det i en kvist, og så kom en bjørn tassende. Hvem bor i denne votten? Pilende mus silkehår. Fiskefrosk Langedal. Haremann Hoppsabats. Jeg er revemor Silkesvans. Ulven aldri mett. Villsvinet Trynebrett. Hvem er du? Jeg er bamsefar Labbdiger. Kan jeg få bo sammen med dere? Vi kan ikke la deg komme inn. Vi har ingen plass. Å jo da. Trykk dere sammen, så skal det nok gå. Ja, men da må du ikke gjøre deg så brei. Og så krøp bjørnen inn i votten. Det knaket i alle sømmene, for nå var det syv stykker som bodde der. I mellomtiden merket mannen at han hadde mistet votten. Han og hunden snudde og gikk tilbake for å lete etter den. Hunden løp i føre og fikk se noe som rørte seg i snøen, akkurat som om det var levende. Da begynte hunden å bjeffe, og alle dyrene sprang ut av votten og ble borte i skogen. Og så kom den gamle mannen og tok på seg votten sin. Men han kunne ikke skjønne at den var så god og varm, når den hadde ligget i snøen så lenge. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute.